oppe på nattrustilen og skal gå et testløp mot langrenn. Du får liksom sett litt hvordan du ligger an i forhold til langrennsløpere. Det er jo viktig å henge med både i langrennsporet og på skyting hvis du skal bli en god skiskytter. Så det her gleder jeg meg veldig til. Norges skiskytterforbund anbefaler at skiskyttere i alle aldre deltar på langrennskonkurranser. Ved å delta på testløp eller konkurranser på rulleski eller på snø, så vil man få en god indikasjon på hvordan den fysiske formen er. Kom igjen, Marit! Skynd deg! Norges skiskytterforbund anbefaler at utøvere også deltar på klassiske konkurranser og testløp. Kom igjen, Marit! Siste runde nå! Kjør det siste alt du har! Å delta på langrennskonkurranse gir også en god treningseffekt, både fysisk og mentalt. De beste skiskytterne hevder seg godt blant de beste langrennsløperne.